Vi fortsetter å bla i historiebøkene og nå til atomvinter. Anders, og navnet helt spesielt, og et navn også som spiller på en del av historien. Ja, jeg tror det var i forbindelse med at Tjernobyl-ulykka, så at hesten ble født ute i vinteren, samme vinteren, derfor ble navnet Atomvinter, og dette var jo en eventyrhest, en amatørtrent hest som Arve Gudbrand Blihovde gjorde alt med, kjørte hesten i løpet selv, og han skapte enorm begeistring for norsk travsport Atomvinter. Og det er noe med disse amatørhistoriene, enten vi er på 80-90-tallet eller fremme i dag. Det varmer travhjertene litt ekstra. Ja, og så når vi skulle finne et klipp av Atomvinter, så var det så mye å velge på, men så valgte vi til slutt å ta med derbyløpet, der Atomvinter vinner enkelt. Arve Gudbrand Blihovde kjørte et løp etter læreboka, fikk tredje par utvendende etter hvert, kjører seg fram til døden, så overtar teten og stikker unna den siste biten. Han var sine konkurrenter helt suveren i årgangen Atomvinter, og utviklet seg etter hvert til å bli verdens beste kalabosshest på den tiden der. Seiersgest foran stilig kledde publikummere, eller hva? Ja, så var det mange fine seiersgester fra Blihovde. Han rei jo i seiersdefileringer på Atomvinter, og han hadde en enorm fanskare. Og Hans-Petter Tholsen, som en kort periode hadde Atomvinter i trening på Granholm gård, han kunne fortelle det at han aldri sett en sånn kjemi mellom en hest og trener som det Atomvinter og Arve Grubland Blihovde hadde.